Hei og folkens, og vent, nettopp velkommen tilbake til et nytt spill, et spill som heter Memories. Dette her er sånn type escape room spill, der man går rundt i rommet for å finne ting og tang for slik at du kan komme deg ut av rommet selvfølgelig. Dette er også FMV-spill, sånn som jeg har hatt på kanalen før, sånn som The Banker og diverse andre spill jeg har hatt på kanalen, X-Files. Dette er jo også kinesisk spill da selvfølgelig. Jeg er en skrivebordsjournalist. 一次意外让我失去了记忆，还有绝妙的小说构思，我一定要把这个故事写出来，只要记忆能重现，不愿意付出任何代价。那么我们的故事是从这里开始的。 我的book OK。公司的车已经到楼下接我了。嗯，好，待会儿见。See you later. 咦，小张呢？哦，他今天有事儿请假了。哦，我来带他。好。来，Uber，来，chauffeur，han har stått taxi. Jeg så ikke noe sånn taxi oppe på bilen. Muligens er taxi. Dette er ikke bra. Blir jo kidnappet her. Satt inn i et rom, muligens. Jeg så på chattingen at det er sånn lås, jeg må ha et navn eller noe sånt. Dette er rommet muligens jeg låser inn i. Ikke si at det er tidsbasert. For det er kommet. Dette er crazy. Hvordan skal jeg greie den her? Det er jo umulig. Da ikke vet hva, det er, hva sporet er for noe. Clue can be found from the wall. Mist. Mist. Er det koden? Eller er det Nancy? A-N-C. Der. Åh. Takk og lov. Jeg vet ikke hvor mye tid jeg har igjen på det, altså. Beautiful. Altså. I just want to play a game. Det er så typisk så dette her. Sånn ting så bra. Hvorfor? 你可以给我打电话，您是个聪明人，你会慢慢知道为什么会来到这里。那么，游戏开始吧。Click pop to unlock plot。OK。今天呀，我打开这个盒子，是为了纪念弗利瓦汉娜，是一个故事，喜欢吗？ Thing happened long ago, does your revenge? Ex-kjæreste of Nancy. Fell in love with Nancy in the university, but they broke up not long ago. Nancy has never mentioned why they broke up. Click to get free tip. Ok, det er sånn tips hvis jeg trenger hjelp til det. Hva har vi denne her? Tre ny der, sånn... Jeg vet ikke om dette er kinesisk eller ei. Men det er jo tall under deg. Så jeg lurer på om det kan være til et eller annet. Og det var den vi så i, og trenger ikke spille den av igjen. Trenger noe verktøy for å kunne åpne denne muligens? Kanskje det er noe spor inni? Jeg vet ikke. Og en liten lekebåt.
你要好好把握住。嗯，好的，沈姐。是。不过我没上过游艇，第一次是。Yacht。紧张什么？以后这样的机会多的是。上次好。过来是怎样？金总，这是这一次的合同，以后还请多多关照啊。要不然还是你们年轻人厉害啊！金总过奖。Mr. Jin, contract, blah blah, commercial, top family, datra. I remember this line up not bad. Who's coolest?The Moon Restaurant, two seats, there are 243 gjester venter in front of you. Please hold on. Du ser masse info jeg får i meg, jeg vet ikke om jeg klarer å holde an in front. Kom, kom, kom. 1, 2, 1. Achievement, jeg vet ikke hva achievement står for.Men ok, så disse boksene inneholder minner. Har jeg satt på alt jeg kan se på her nå? Her nede. Dette veggen her er veldig sånn. Hvorfor kan jeg se på dette? Er det noen form for spor eller noe annet? Jeg vet ikke. For å gå til neste bokse da, så er det det eneste jeg kan gjøre akkurat nå. Oh, ok. Aha, jeg vet hva jeg må se på. Jeg har sånn tegn her. Skal vi se, hvis jeg prøver så kan jeg huske det tegnet her. Denne, 7. Det er 7. Finner den rett i nærheten her. 7. Ok, så er det en N. Og den er 8. 8, sånn. Så er det en sånn A. Med en strek oppe på siden der. Der, 8. Sånn. Så er det en sånn X der. Og den er denne? 3? Den eneste jeg kan se, så er 3. Ja. Nå går vi mer vannet lenger opp. Så er det. Vi har ikke gitt det dine svar, det er det. Hva er det? Vi har ikke gitt det dine svar, det er det. Hva er det? Hva er det? Hva er det? Hva er det? Det var en aspirant der. Kastet den vekk. Til slutt. Pitti. Det er før større. Let's continue the game. Selvfølgelig. Åh, er det sånn at jeg kan gå under? Ja. Ok, papiret som stiger med vannet. Ok, du vet det er. Hva er det på veggen her da? Dette da. Assimling new projector. Hva får vi se på denne boksen her da? Kan du se noe? Jeg er veldig usikker på hva jeg skal gjøre her nå. Og det er et sånt verktøy. Jeg lurer på om det er den jeg må bruke til røret her nede under hånden også. Oh! Se her du. Jeg seem to have seen this lettuce before. Hvor var det? Hvor var det? Hvor er det så noe som ligner på bokstaver? Jeg får bruke tipset. Nå står jeg fast her. Fri tip. The metal block can be turned. Ja, da er det jeg fant ut. Det var ikke det tipset jeg ville alle spørre. It seems that the metal block can be turned into a sign. Trenger ikke hjelp. Det er mer. Can be found in a plastic bottle. Denne. Det er i forbindelse med denne her. Jeg har funnet ut at jeg kan ende på oppløsningen til full screen her, for jeg... Så jeg har sett det til å begynne med, så det var ting litt enklere. Men jeg tviler på om dette vil hjelpe meg, for jeg står faktisk fast her. De tipsene vil hjelpe meg ikke mye annet enn at jeg har noe med denne her å gjøre. Kan det være at jeg skår et tall 7? Jeg skjønner meg ikke på denne oppgaven her. Denne her var... Frustrerende, skal jeg si det mildt. Jeg skal ta faktisk til å avslutte her. Jeg står virkelig fast, altså. Spiller jeg på Steam, hvis du har lyst til å skaffe deg det. Veldig billig til en veldig billig penge, faktisk. Og hvis du har lyst til å se meg spille mer av dette her spillet, så må jeg si fra kommentarfeltet under, så jeg kan finne ut av dette her. Så, hvis du er nytt kanal, så må du selvfølgelig abonnere. Del meg om, så trykk på tommen opp, det har sett noe pris på oss. Og inntil neste gang, folkens, så snakker jeg ikke med deg. Hei, ho. Yo, listen up.
There's a story about a little